Også fra fjellet kom det triste meldinger. En rasulykke i Skårdal, like nord for Oppdal, krevde 7 menneskeliv. De 7 var med i en gruppe på 15. 11 av disse ble tatt av raset, og bare 4 av dem greide seg. Et stort redningsarbeid ble satt i gang etter ulykken. De omkomne var 5 kvinner og 2 menn i alderen 22-30 år. 6 av dem ble funnet etter kort tid, den 7. først mange dager senere.